Nå skal dere få en mulighet til å lage en ny norsk spillefilm. Hva skal den handle om? Kjærlighet. Åh. Hvem er hovedpersonen? Det er... Oss to? Ja, oss to. Det er dere to. Ja, okay. Og dere heter? Jeg heter Mia. Jeg heter Petter. Dere er da kjærester. Hvordan ser man det? Vi kysser mye, og vi liker å holde hender. Ja. Har dere ting som dere pleier å si til hverandre? Som er deres ting å si? Det er noen stemmer, noen rare stemmer. Ja, sånn. Årsnuskelusken. Sorry, nei. Ja. Jo, det er den stemmen vi snakker til hverandre med. Snuskelusken, sier du, og så sier du da, svarer du? Luringen. Luringen. Ja. Men så skjer det noe dramatisk. Hva skjer? Eksen hans kommer. Oh. Ok, og hva heter hun? Hun heter... Du kjenner henne. Kan finne på. Ja, du kan, ja, Sandra heter hun. Ja. Sandra, okay. Ok, beskriv hvordan ser hun ut. Ja, hun ser bedre ut enn hun gjorde for et år siden. Da. Siden det er drama, er det ikke? Jo, ja. Ok, greit. Og hun sier når hun ser dere ligge og snuske. Hva sier hun da, høyt? Hei, Petter, så lenge siden. Og da svarer Petter. Hei, så bra du ser ut. Og hva sier du da? Da sier jeg, ok, hva skjer nå? Og hva skjer nå? Jeg klarer ikke å ta øya vekk fra Sandra. Det fører til at du... Bestemmer meg for å gå. Okay. Hva sier du når du går? Sånn sint. Det er gidder jeg ikke lenger. Og da svarer Petter. Kom igjen. Petter spøler etter meg. Sier unnskyld. Sier at det var ikke noe bak det som skjedde, og det er fortsatt jeg elsker. Så dytter jeg han vekk, og fortsetter å gå. Ok, og hvem treffer du på da? Da treffer jeg eksen min. Oi! Og hva heter han? Han heter Adam. Mm. Og hva sier du når du møter Adam? Da sier jeg, hei Adam, så lenge siden. Hva er det Adam da sier når han møter deg? Ja, veldig lenge siden. Hvordan går det med deg? Nei, det har nettopp blitt slutt med kjæresten min. Hvordan går det med deg? Lenge siden. Ja, liksom. Ja, du vet. Jeg ser at dere snakker. Ja, så får jeg veldig vondt i hjertet. Ja. Og så går jeg trist. Vekk derfra. Ok, da har vi da med et kjærestepar. Årsnuskelusken. Som nå har splittet opp. Det er greit. Og funnet tilbake til sine ekskjærester. Så det har da blitt to par. Hva skjer så? De møtes på Fridays. De er ute og spiser. Ja, og så kommer jeg og Sandra gående. Og så ser jeg ser de først. Ja, og da sier du... Oi, der sitter Mia og Adam. Og så går jeg bort. Selv om hun prøver å dra meg vekk derfra. Så går jeg bort og sier hei Mia. Det var lenge siden. Hvordan går det? Da sier jeg, ikke snakk til meg. Ok. Du får beskjed om å komme deg av gårde, men du har en siste mulighet til å kapre Mia tilbake, og det er å holde en lang kjærlighetsmonolog, hvor du bretter ut alle dine følelser på Fridays. Vær så god. Du, det er veldig dumt hvordan det ble, og jeg angrer skikkelig. Jeg har aldri savnet noen så mye som deg før. Hver gang jeg ser deg på Facebook, hver gang jeg ser deg overalt, så tenker jeg på deg og hva vi hadde. Men jeg vet at vi to var noe unikt, og jeg synes det er noe vi burde gå tilbake til. Jeg vet jo sur for hva som skjedde, men vær snill, en sjanse til. Så reagerer Mia med en enda lengre monolog. Det du gjorde mot meg, det var veldig... Jeg ble veldig såret, og jeg er veldig redd for at det skal skje igjen. Hvordan kan jeg stole på deg at det ikke skjer igjen? Jeg elsker deg fortsatt, Mia. Jeg ser deg nå, og jeg blir nyforelsket igjen. Jeg vet det vi to hadde er noe
bare vi to kan ha. Du rødmer faktisk litt nå. Ja, jeg blir litt sånn da. Så derfor så svarer du? Greit, du kan få en sjanse til, men hvis det skjer igjen, så kommer jeg ikke til å gi deg enda flere sjanser. Ok, det har akkurat blitt sammen igjen. Hva skjer så på Fridays? Musikken går høyt opp i volum. Det kommer, hele crew kommer ut med kake og feirer oss to. Hvordan ser kaka ut? Hva står det på kaka? Det er et stort hjerte med rosa skrift, Mia og Petter. Hvordan reagerer dere på det her? Veldig bra. Vi smiler og er veldig glade. Mens eksene deres, hva sier de i døra? Eksene? Ha et fint liv videre. Ja, ha et fint liv videre. Nå må vi bare vite, hva skal denne filmen hete? Bad Romance. Ok. Det var det jeg kom på. Kjempebra, tusen takk. Veldig bra jobba. Og lykke til med forholdet deres også. Jo, tusen takk for det. Ja.